Hva om jeg fortalte deg at mye skjermbruk ikke bare påvirker barns kreativitet negativt, men også deres evne til å danne mentale bilder? I denne videoen får du 4 råd om hva som kan redusere ditt eget og barns skjermbruk. Jeg heter Hanne Finstad og grunnla Forskerfabrikken for 22 år siden. Her har jeg fått 500 000 barn til å ha det moro når de jobber med naturfag og matematikk. Jeg vet ganske mye om hva som trengs for å gjøre det gøy å lære. Det er lettere å endre skjermvaner når vi vet hva mye skjermbruk gjør med oss, og hvordan vi kan erstatte denne tiden med noe annet og mer meningsfullt. Her kjenner jeg flere tenåringer som har tatt grep ved å slå av varsler på mobilen og trappe ned ambisjonene sine på sosiale medier. En motivasjonsfaktor var å få vite at kreativiteten og evnen til å danne mentale bilder blir redusert ved å sitte mye foran skjerm. Her er noen råd om hvordan du kan redusere egne og barnas skjermbruk. For det første, unngå å gjøre mer eller mindre tid foran skjerm til en straff eller en belønning. Og hvis du lager regler, er det veldig viktig at du samtidig forklarer hvorfor du lager dem. Nummer to, snakk med barna om hva de ser på skjermen. Får innholdet dem til å tenke selv? Lærer de noe? Nummer tre, går skjermtiden utover andre viktige ting som å snakke sammen, fritidsaktiviteter eller skolearbeid? Nummer fire, opprett også skjermfrie soner hjemme. Med en gang en mobiltelefon er ute av syne, er det mye lettere å koble seg fra den. Den største hemmeligheten er kanskje allikevel å erstatte skjermbruken med noe annet som er positivt og hyggelig. Med små grep er det mulig å få skjermbruken ned til et forsvarlig nivå. I Forskerfabrikken har vi alltid vært opptatt av å gi barn gode sanseinntrykk når de skal lære noe. Og inntrykkene er ofte sterke. Jeg kan møte elever som har gått på kursene våre for mer enn 10 år siden, og de husker fortsatt hva de gjorde på kurset, som å bygge en DNA-modell av seigmenn, eller å ha slim mellom fingrene. Derfor kaller vi årets sommerskole for en uke som varer hele livet. Her får barn en 100% skjermfri uke, fylt med sanselige opplevelser, læring og moro. Vi åpner snart påmeldingen, og det er begrenset med plasser. Meld deg på nyhetsbrevet vårt hvis du vil ha et varsel når påmeldingen starter. Klikk på lenken under dersom du vil melde deg på vårt nyhetsbrev. Takk igjen for innspill og engasjement rundt skjermbruk. Det er veldig interessant å få innsikt i ulike synspunkter om dette temaet.